Snakk om snørrakett. Ok, yo! Vi er bak i klassen. Du kan ikke se det på oss når vi er ute på skoleplassen. Sleng en gire, jobbe halv fire. Tegne serien i gøst, klar for nye oppdrag. Serier og krefter, vi kjenner kalle. Hvis vi faktisk selv hadde, vi leser dem alle. Ikke kan vi kuren og slå tåret. Har du noen gang sett superhelter for våre? Vi redde verden nå. Er vi alle trygge nå? Aldri vi rømme eller stå? Supersyke hus, team opp og kjør på. Sitte folk som redder andre etter timen. Med en flatt ark til brand og gjerning. Kall oss normal, normalt fantastisk. Helt til hver dag, det er vi faktisk. Lever du sånn, så har du det fett. Slåss for alt du mener er rett. Det er helt sprøtt, alt det rare vi har sett. Gjør det samme i morgen, så gris jeg brett. Vi er redde verden nå. Er vi alle trygge nå? Vi rømmer eller står. Supersyke hus, team opp og kjør på.